Hei, det Bunkerbråten. Jeg tok en liten stopp på veien hjem i dag ved tidligere Valmyrene leir. Der har vi det. Nå er det jo blitt et hestesenter i de gamle tyske brakene her. Vi skal bare ta en liten tur inn på området og kikke litt grann. I motsetning til dere av de andre leirene så hadde ikke Valmyrene leir noe spesielt sånn tyske navn. Det var jo gjerne oppkalt etter forskjellige tyske byer og steder nedover i den delen av verden, men det var det ikke på laget Valmyrene, så det var kun lager Valmyrene, som det heter her. En del hesteaktivitet her ennå. Det siste som var her var vel at det var noen slags asylmottak i noen av de gamle brakkene, men det er jo for lengst borte det også, tror jeg. Par av brakkene her ser veldig sliten ut. Men det var en del sånne bunkere, delvis nedgravd i bakken her, som ligger jo som synlige hever ennå. Tenkte bare vi skulle rote oss kjapt bort og se på det. Jeg måtte ut på en liten tur da for å hente bilen som fikk nytt hjullager i natt. Bil er en evig utgift. Skal vi se. Der er jo den ene haven der, du ser jo nedgangen et eller annet sted, men det er vel gravd over hele veien. Tyske brakken i bakgrunnen, og hakket bortefær så ligger jo mat, servering, kantina, velferdsbygge. Får vi se, her er det jo en til bunker som er ja. Det er jo sikkert nedgangen som er her da. Det er jo fylt litt jord over og ligger en plastplate nede der, så ikke så veldig mye å se. Og så kommer vi bort på høyde med velferdsbygget, så er det jo flere sånne mystiske haver. Den ene ser litt mer lovende ut faktisk. Der ser jeg antydning til en nedgang. Det siste nå at jeg også fant en sånn dekningsbunker på en tidligere leir oppe i Skien på Stevneplassen. Den ble fotografert og så fylt over igjen, men det er jo snakk om den skal åpnes som en mer permanent utstilling etter hvert. Her er vi på en ny bunkerhaug. Ja, her ser man noe mer. Her er det en stålplate over inngangen. Det ligger en spar klar her, tilfellet noen vil prøve seg. Nei. Jeg vet ikke om jeg skal gidde å ta en mer runde her nå. Den gamleste tyske vrakka er den som ligger borti der. Rød ferdig, det er veldig mye vann rundt her nå, så jeg tror jeg dropper å gå videre bortover, men det ligger jo en bunker der borte, og skal vi ta en tur bort dit da, da må vi gå rundt tilbake. Det er veldig mye vann på jordet. Det har vært en god snøsmelt nå siste uka etter at mildværet kom. Her ser vi jo nok en nedfylt inngang. Så ikke så veldig mye å ta tak i. Ja, her er det også overfylt og lagt på noen plastplater forbi et eller annet. Jeg vet ikke om vi kan se en liten. Jeg tror jeg gir meg der, ja. Der borte ser man et bygg, og så er det da gamle gode velferdsbrakka som ligger der. Kanskje ta en ny tur til våren, og det blir litt mindre fukt, og se om det er noen åpninger.
Nå husker jeg ikke hvor lenge det norske forsvaret brukte det her etter krigen, men når jeg var liten og på handelsscenen i Skien, så var det ofte noe militært materiell som var utstillet her, tanks og sånn. Jeg husker da, så vidt at de kom her fra leiren, så de kjørte jo da sakte men sikkert fra Valmyren vei opp til Stevneplassen i Skien og tilbake etter at utstillingen var over. Det er veldig tyskeraktige brakker her. Litt forfall. Det er jo også snakk om at mye av det andre står jo litt og lider her, men det meste av det grønne der er kanskje litt av nyere dato, mye av det også. Ja. Takk for liten. Det var en liten stunt-reportasje fra tidligere Valmyene leir i Porsgrunn.